Hva er hensikten med livet vårt her på jorden? Vi har alle sammen fått et hode og et hjerte. Hodet skal vi tenke med, hjertet skal vi elske med. Og det er hele poenget. Men vi er ikke skapt av våre foreldre, vi er ikke skapt av noen andre enn Gud. Så først og fremst så skal vi lære ham å kjenne, bli kjent med Gud, og vi skal lære å elske Gud. Det er målet vårt med livet her på jorden. Måten vi gjør det på er helt fantastisk, fordi vi lærer å tenke når vi går på skolen, gjennom alle tingene vi gjør og lærer i løpet av en uke eller et år eller gjennom hele livet, og alle de menneskene som vi lærer å elske mens vi er her på jorden. Det begynner med våre foreldre, våre søsken, våre venner, alle sammen, kanskje vi blir gift. Det er måten vi lærer å tenke og elske på. Og det er poenget med livet vårt her på jorden.